er nå kommet stykkevis og delt inn i møtet, at hensikten med dette lille møtet er jo å gi dere informasjon om Tørn, få høre om læringsnettverket og det vi skal gjøre etter påske. At de av dere som har spørsmål kan enten ta det nå direkte hvis vi får tid, eller legge det inn i mail eller chat. Og at dere går ut herifra med nok informasjon til å ta en god vurdering om dette her er noe fra dere. Og om og forhåpentligvis også motivasjon for å være med. Vi har tiden fra 12 til 12.45. Og så, siden jeg sitter et annet sted enn jobben, kan det hende jeg må flytte meg, men så da bare sier jeg fra til dere om det etter hvert. Yes, Berit, da kan du si litt grann om hva er Tørn, og hvorfor navnet Tørn? Det er ikke lyd på deg, Berit. Berit? Tusen takk for at dere sa fra om det. Har du mutet? Nå er jeg forhåpentligvis ikke mutet lenger. Hører dere meg nå? Ja. Fint. Ja. Ja, jeg tenkte jeg skulle bare kort fortelle litt om Tørn-prosjektet og også om navnet Tørn. Prosjektet Tørn kom til KS i 2020, og det er et oppdrag som vi har fått fra Helsedirektoratet. Og det mottar da finansiering derfra. Det er et tiltak under kompetanseløft 2025 for å følge opp vedtatt politikk gjennom Leve hele livet-reformen. Og det ser ut til at prosjektet kommer til å vare til og med 2023. Og navnet Tørn, det har vi i Tørn i hvert fall blitt veldig glad i. Det kommer fra det engelske ordet Tørn, og vi synes at dette ordet passer godt som navn på prosjektet. Fordi vi tror jo at helse- og omsorgstjenestene i kommunene har på mange måter kommet til et turning point på engelsk. Hvor vi er nødt til å organisere arbeidet i tjenestene på en annen måte dersom man skal klare å møte etterspørselen etter tjenester med den kompetansen som man faktisk har til rådighet i den enkelte kommunen. Og vi i Tørn, vi holder da på med, Marita, kan du bare klikke videre? Ja, nå må jeg flytte meg dere, så bare to sekunder. Vi i Tørn, nei, det måtte jeg ikke. Vi i Tørn, vi jobber da opp mot dette bakteppet som dere alle sammen kjenner til, hvor omsorgstjenestene i kommunal sektor er under press fra demografiske endringer, flere som blir eldre. Mange plasser er en trangere kommuneøkonomi. Mange plasser er det vanskelig å få fatt i medarbeidere med formell helsefaglig kompetanse, og så videre. Så det Tørn jobber med er å møte disse utfordringene gjennom å gjøre en mer bærekraftig bruk av den arbeidskraften og kompetansen som man faktisk har tilgjengelig. Marita, kan du klikke? Og Tørn gjør da forsøk med ny organisering av arbeidet i omsorgssektoren. Og da kan du klikke en siste gang. Og vi tror jo da at oppgavene de må løses, og arbeidet og arbeidstiden må organiseres på nye måter. Og Tørn skal da utforske det mulighetsrommet som ligger i en mer hensiktsmessig oppgavedeling og organisering av både arbeid og arbeidstid. Så det var sånn litt helt kort om Tørn-prosjekter på overordnet nivå, men det som er mest interessant i dag er å høre om det her nye heldigitale læringsnettverket som Tørn da skal ha oppstart i om ikke så veldig lenge. Så da gir jeg ordet tilbake til deg, Marit. Du er mute. Vi hører ingenting. Sånn, et øyeblikk. Nå skal jeg, ser dere skjermen min nå, eller? Ja, det gjør vi. Her, ja, for det her er det noe som har skjedd hos meg som ikke jeg har opplevd før, skal vi se. Jeg må prøve igjen.
Berit, jeg lurer på om du kan ta opp presentasjonen fra deg. Klarer du det? For den forsvant nå fra... Kan du prøve en gang til, Marit? Ja, jeg skal prøve en gang til. Da bare be om veldig... Da kan dere bare småprate om turn og ta også stille noen spørsmål til Berit, og så skal jeg finne fram igjen. Et øyeblikk. Dere vet hva, jeg er redd for at jeg ber litt om du klarer å dra den fram. Jeg driver og klikker meg inn og ut her nå, og plutselig så funker ingenting som du pleier. Dette har jeg gjort mange ganger før, så det her er veldig synd. Skal vi se. Marit og Berit, hei alle sammen. Ja. Det er så mange kommuner her, det har vært utrolig spennende nå som mens de ordner med prestasjon. Vi kunne skrive i kommentarfeltet hvilke kommuner som jeg hører på. Ja. Og det, Anna-Charlotte Larsen sitter og jobber i KS i Agder, så blant annet det bare få bittelitt hvilke av mine kommuner er det som er her, er interessant å vite. Hvis det er ok. Vi har, det er et godt initiativ. Men jeg lurer på om vi, der ser vi det kommer inn, ja. Er det jeg eller du som presenterer nå, Berit? Ser dere skjermen? Ser dere bildet? Den var opp i sted, og så forsvant den igjen. Ok. Nå da. Nå ser dere. Jep, nå kommer det noe. Nå skal jeg trykke på noe. Vet du hva? Da fortsetter vi med læringsnettverket, for det er jo noe som vi setter i gang etter påske, som sagt. Og det er jo allerede to sånne piloter i gang i Tørn-prosjektet. En som går på oppgavedeling med flere kommuner, og så en annen pilot på dette her som går på arbeidstid og det å få til en heltidskultur. Og nå skal vi prøve å liksom dra det beste fra to verdener. Og arrangere egne læringsnettverk der hvor flere får muligheten til å få den kompetansen og den treningen som gis i disse to delpilotene, samtidig som dere oppretter egne læringsnettverk på egenhånd. Og da skal jeg si litt om hvordan vi tenker oss, eller hvordan vi har bestemt at dette skal organiseres. For målet her er jo at det skal være et i deres eget utviklingsarbeid. Altså de fleste kommunene har jo, sånn som Berit var inne på, en rekke utfordringer som man skal løse med demografi, alder, færre hender til å pleie og omsorg. Og de fleste går gjennom mange, mange utviklingsprosjekter jevnlig. Så dette her vil være en måte å støtte dere i det. Og man får en del faglig påfyll, både sånn konkret i det å drive utviklingsarbeid, men det å jobbe med endringsledelse, forbedringsarbeid, altså ting dere kan bruke i hverdagen for å drive utvikling på en god måte. Og så ikke minst at man gjennom dette læringsnettverket har da mulighet til å liksom bygge videre på det og jobbe bedre og selvstendig med andre utviklingsprosjekt, for dette her er jo noe man gjør hele tiden. Og dette læringsnettverket er jo bygd opp på den måten at vi i Tørn, vi arrangerer 7 samlinger nå som starter nå etter påske, og vil gå helt fram til 2023, altså ut på første halvår der. Det vil være en samling med en 2-3 måneders mellomrom, og mellom de samlingene vil vi kunne møtes da med det vi kaller en åpen skjerm, altså at dere kommer med de spørsmål og de tanker dere har helt umiddelbart, og det vil
være avsatt tid til veiledning av kommunene. På samlingene så har vi ulike temaer knyttet til både metodikk og litt sånn faglig opplæring vi skal gå inn på senere. Og det at man jobber sammen og gjør litt gruppeoppgaver og sånt noe, slik at det ikke blir så statisk. Altså det blir ikke et sånt hørenettverk eller høresamling, det blir en gjøresamling så mye som mulig. Og at dette da er kunnskap som man drar med seg ut og så jobber med videre på egen hånd. Så er det slik at i dette læringsnettverket som kommer på samlingene, som er forhåpentligvis noen av dere, så har vi plass til 30 kommuner nå. Dere møter digitalt, enten at dere sitter sammen rundt et stort bord og en stor skjerm, eller at dere sitter med hver deres PC, sånn som de fleste av oss gjør i dag, og er med på de samlingene som er. Da er det slik at vi ser for oss at man har en lokal prosjektgruppe, og at man møter så samlet som mulig her. Hver av dere kommunene blir også da delt inn i små grupper, altså et prosjektteam går sammen med et prosjektteam i en annen kommune, eller to andre kommuner, sånn at det er et trekløver, som dere kan bruke hverandre til sparring og til felles læring og erfaringsutveksling underveis. Dere møter også sammen på veiledning med oss. Og grunnen til at vi gjør det på den måten er jo at vi vet at det finnes veldig mye kompetanse ute i kommunene. Det finnes mange gode tiltak, det finnes mange gode måter å løse det på, og at man blir bedre av å tenke og gjøre ting sammen. Så det er baktanken der. Og så er det jo litt om hvem er det da som deltar fra kommunene. Og det er jo ikke noe tvil om at det krever en del av en kommune å være med. Det må være en prosjektleder som har satt av tid til å være prosjektleder. Nå har ikke vi satt av en sånn bestemt prosentandel, hva vi tror det er nødvendig. Det kommer jo an på, ambisjonene til den enkelte kommune. Men kanskje Berit, om du når vi kan si litt om hvor mye som er satt av til det i de andre delprosjektene. Kan du det? Ja, i de andre to pilotene som har hatt tiltak gående så langt, så har det da vært en lokal prosjektleder i en 50% stilling som da har holdt i det her arbeidet. Men jeg tenker at det kommer an på ambisjonsnivå og hvor mange avdelinger eller tjenestesteder som man ønsker å gjøre utprøvinger ved. Og her tror jeg at det finnes mange ulike måter å gjøre det her på og løse det på. Men at det er viktig at det er en person som holder i arbeidet og drar det videre i det daglige, det er det som vi er mest opptatt av. Takk. Takk til deg, Berit. Ja. Og så er det så klart viktig at det er leder fra det tjenestestedet som skal gjennomgå endringene. Fordi lederforankring er superviktig. Det at leder har en hånd med i laget, vet hva som skjer, er med på å sette agenda, med på å sette mål, er viktig. Så ser vi også at det at partene, altså verneombud og tillitsvalgte, er en del av utviklingsarbeidet i en enhet, gir god effekt. Det kjenner vi særlig godt fra IA bransjeprogram, hvor vi trener disse her i å jobbe, disse rollene i å jobbe sammen om arbeidsmiljøspørsmål og sykefravær. Og det ønsker vi å gjøre her også. Dette er folk som har noen formelle roller på arbeidsplassen, og at det da er både klokt og lurt å trekke de inn i et prosjekt, i en prosjektgruppe. Og samtidig så skal de representere noen ansatte, og de skal snakke på vegne av noen ansatte, som også gjør dette her veldig gunstig. Og så ønsker vi at det deltar en representant fra kommunen, altså sentralt til kommunen, for eksempel fra HR-biten. Så det her er liksom den anbefalte prosjektorganiseringen vi tenker oss. Og så skal det være en styringsgruppe altså som skal få noen, som også, noen resultater, følge med,
og også som kan forankre andre steder. Og dette her er jo, vil jo da være for eksempel kommunalsjefen. Det vil, kan være hovedtillitsvalgt og hovedverneombud, og det kan også være representanter fra HR. Dette må jo så klart diskuteres lokalt, men for de av dere som er med, så vil det være da en oppgave nå å tenke ut hvem kan være med i en prosjektgruppe, og hvem skal sitte i styringsgruppen. Og allerede nå så kan man begynne å tenke på liksom, hvor ofte skal man jobbe sammen, møtes, hvor ofte skal styringsgruppen ha møter. Alle sånne ting kan man begynne å tenke på tidlig. Yes, jeg går videre. Og så regner jeg med at dere spør hvis det er noe. Og det er jo de forventningene vi har til dere, det er jo da at dere har et case eller et endringsprosjekt som dere skal gjennomføre hos dere. Og da kan det jo være en avdeling, hvis det er et stort sykehjem, det kan være et annet form for tjenestested, hjemmesykepleien for eksempel, eller lignende, men at det er noe helt konkret, fordi at dere skal jobbe med det case hele tiden, dere skal på en måte løse noe som gir resultater hos dere i kommunen. Politisk og administrativt forankring av utviklingsarbeidet, altså det skal være godt kjent og ønsket både blant politisk ledelse, men også administrativ ledelse, så klart, at dere gjør dette her. Tydelig definert ansvar på ledernivå for deltakelse i piloten og for fremdrift i utviklingsarbeidet. Det snakket vi jo om når vi snakket om både styringsgruppe og prosjektgruppe deltakelse, hvem som skal sitte der. Og at det er dedikerte ressurser. Man skal ikke underkjenne at det er lurt å sette av tid, og det er lurt å kanskje ta bort litt oppgaver for de som skal være med på dette, sånn at de får tid og rom til å være med. Så har vi vært inne på dette her med styringsgrupper og prosjektgruppe. Og så til slutt, altså en vilje og mulighet til å hele tiden sørge for bred involvering av øvrige medarbeidere i utviklingsarbeidet. Altså det vi sier er jo at når prosjektgruppa skal jobbe med både det å kartlegge, få til endringer, at man hele tiden tar med seg medarbeiderne på denne reisen her, sånn at folk vet hva som skal skje, og de får mulighet til å medvirke der hvor det er naturlig. Og så ser vi jo for oss disse felles samlingene som dere kommer til. Og som sagt så kommer de til å være satt sammen av veldig mye av det faglige materialet som gjøres i de to øvrige delpilotene. Og det første vi skal gjøre sammen etter påske er jo det å tenke ut liksom, hvordan kan man rigge dette prosjektet på en god måte, ikke sant? Det er liksom kom i gang. Hvordan skal vi finne en retning? Hvordan skal vi lage planer? Har vi noen verktøy? Har vi noen maler vi kan bruke gjennom arbeidet for å komme i gang på en god måte? Må vi forankre noe her, for eksempel? Så går vi dypere inn i dette her med endrings- og forbedringsarbeid. Vi jobber litt med for eksempel rotårsaksanalyse, som allerede gjør. Vi jobber litt med det vi kaller A3-modeller, altså som er en sånn type fin metodikk for å jobbe systematisk med forbedrings- og endringsarbeid fra du liksom finner ut hva er problemet og hva skal vi gjøre med, gjennom kartlegging og til det å sette mål og tiltak som er naturlig å ta inn her. Jobbe litt med endringsledelse. Hva betyr det faktisk å skulle endre seg? Hva krever det av oss? Vil være viktig på samling 2. Vi kommer også til å se litt til en del sånne lean-verktøy som kanskje mange av dere kjenner til, for eksempel prosesskartlegging eller verdistrømsanalyser. Der noen kaller det prosesskartlegging, andre kaller det verdistrømsanalyser. Men det går jo egentlig på å finne ut hvordan er det arbeidsprosessen ser ut i dag, hva fungerer ikke bra, og hvordan kan vi da forbedre arbeidsprosessene våre ved å for eksempel ta bort unødvendige aktiviteter, slå sammen
slå sammen aktiviteter og dele oppgavene på ny og hensiktsmessig måte. Dette skal vi trene på. Og så skal vi også på samling 3 jobbe med andre former for kartlegging, altså kompetansekartlegging og kanskje andre ting vi må sette oss inn i for å finne ut om dette, hva vi kan skru på når vi skal jobbe med oppgavedeling. Arbeidstid sett i sammenheng med oppgavedeling vil vi bruke samling 4 på å snakke om. Og så vil vi på samling 5 og 6, og også siste samlingen, jobbe med dette her, og, altså sammenhengen mellom hva vet vi, hvordan skal nye løsninger, nye arbeidsprosesser, ny oppgavedeling se ut, hvordan skal ny arbeidstid se ut, og hvordan skal vi få disse tingene til å skli inn i virksomheten, i avdelingen vår og på arbeidsplassen. Det er jo et sirkulært arbeid hvor man må gå både fram og tilbake og kanskje gjøre mange av de samme tingene en gang til. Så vi har ikke lagt noe sånn fast program her, for der regner vi med at dere er veldig langt kommet, og at det er mange spørsmål, og at vi må skreddersy programmene litt etter hva vi vet dere holder på med, sånn at det blir relevant. Så modellen er jo egentlig enkel, og den er gjentagende, at vi skal gå i gang, og vi skal planlegge litt om hva vi skal få til. Vi skal gjøre det, altså vi skal både kartlegge nå situasjonen, og vi skal prøve å implementere tiltak. Vi skal sjekke ut om det virker, og så skal vi justere og forbedre. Og det er sirkler som vi kommer til å holde på å si, jobbe med nesten ved hver eneste samling. Sånn at vi ikke holder på veldig lenge med masse kartlegging før vi tester ut et tiltak, men at vi fortløpende prøver å gjøre ting og endringer der det er mulig. Og ettersom hva som er behov i den enkelte virksomhet. Vi vet at noen skal komme til å kanskje gjøre store endringer, andre ønsker kanskje å gjøre mindre endringer. Men det skal gjøres likevel. Yes. Og så er det jo da, hva er det dere må forberede og gjøre for å holde på å si søke om å bli med i dette nettverket? Og det er jo å skrive litt grann om hva er det som er deres mål for deltakelse i læringsnettverket. Hvordan er dette her forankret i kommunen sånn som det ser ut nå? Og så vet dere jo at vi skal jobbe med forankring også underveis. Så er vi jo interessert i å vite litt hvordan er dette her dere ønsker å få til. Er det knyttet til noen strategier og noe pågående arbeid i kommunen som dere kan se det i sammenheng med, ikke sant? Ser man et stort bilde? Og hva slags erfaring har dere med utviklingsarbeid og endringsarbeid? For eksempel, har dere vært med på noen lean-prosjekter eller kontinuerlig forbedring? Har dere jobbet med noen i noen sånne arbeidstidsprosjekter der dere prøver å få til heltid? Har dere brukt kompetansekartlegging og så videre? Alt dette her lurer vi da på og ønsker at dere skriver litt om til oss, dere som ønsker å bli med. Og da er det frist til den 25.3, og det skal sendes til Berit Sund, som er her i dag, på denne adressen. Og dere, vi kan sende denne foilserien til dere etterpå. Her er dator for samlinger. Samling 1, 27.4. Samling 2, 8.6. Samling 3, 7.9. Samling 4, 23.11. Samling 5, 15.2. Samling 6, 31.5. Og samling 7, 6.9. Dette er arbeidsdator som vi skal booke og sende ut som innkalling når vi vet at når vi er ferdig med påmeldingene. Vi bruker da Zoom, slik at dere får en lenke i Zoom som dere bare kobler dere inn på for å delta. Men det tror jeg de fleste kjenner til hvordan dette foregår.
Yes. Det var alt vi hadde tenkt å si, og så er det jo da spørsmålet om det er noen spørsmål og noen tanker. Vi har cirka 18 minutter til å gjøre det. Og da har jeg veldig lyst til å ta ned denne presentasjonen, for jeg ser ingen ansikter. Og så kan de som vil ta på kamera. Yes. Er det noen umiddelbare tanker, noen som har lyst til å si noe herfra eller derifra? Det trenger ikke, det kan være alt mulig av spørsmål. Ja, da er det først Katrine Stokka, og så Gøril, ser ikke etternavn. Så Katrine først. Ja, hører dere meg? Ja. Ja, så bra. Du, et lite spørsmål, for i Sandnes så begynte vi med et heltidskulturprosjekt i 2019, og har jo implementert to ganske massive piloter. Vi har hatt styringsgrupper tilknyttet de ulike mandatene, for jeg er litt sånn, dere sier styringsgrupper og prosjektgrupper, og det iverksetter vi jo alt dette hva mandat vi har fått, så det er styringsgrupper, så blir det prosjekt- eller arbeidsgrupper ute på de virksomhetene som skal iverksette pilot. Er det for å være med i dette da tenkt at vi skal ha nye piloter, eller kan vi bruke dette arbeidet i noen av de vi allerede har påbegynt? For det er jo, vi er jo ikke i mål med noen, holdt på senere har vi hatt et prosjekt som går ut nå 2023, men vi har jo en sterk politisk forankring som gjør at vi har fått økonomiske midler den neste fireårsperioden som et resultat av det arbeidet vi allerede har gjort. Så spørsmålet mitt er egentlig sånn, har vi kommet for langt til å hive oss på dette og må finne på noe helt nytt, eller kan det tas inn i det vi holder på med? Marit, skal jeg svare? Det kan du godt gjøre. Mm. Ja, ja. Nei, jeg tenker det at dere trenger jo ikke å starte opp på nytt. Det er jo ingenting som er bedre enn at man kan dra veksler på arbeid man allerede har pågående. Og det er ingen vits i å finne opp nye prosjektgrupper og styringsgrupper bare for å gjøre det. Så bruk gjerne gruppe dere har på plass fra før og som fungerer godt. Og også, jeg tenker at det vil jo sikre en god tilknytning til det arbeidet som allerede er på gang. Og det ønsker vi jo veldig gjerne at dere klarer å gjøre, at det her er læringsnettverket, at man ser det i sammenheng med tiltak man allerede holder på med, som for eksempel heltidskultur. Så jeg synes det høres klokt ut å bygge videre på de strukturerne dere allerede har på plass. Ja. Ok, ja, for dette, med de nye økonomiske friske midlene, så er det jo et verbalforslag politisk som gjør at vi skal iverksette mer, men det var liksom om vi må tenke helt nytt, eller om vi kan bygge videre på det som vi har gjort. Men da svarte du greit på det, så det er bra. Takk. Gøril. Er det Gøril? Ja, hører dere meg? Ja. Gøril Trannås fra Trondheim kommune. Et spørsmål, vi er jo allerede med i den ene piloten, men vi har jo en del andre oppgaver, og det er en stor kommune. Har vi da noen mulighet for å være med, eller er det stengt for oss? Jeg tenker vel at det, selvfølgelig, det er mulighet litt i samme bane som forrige spørsmål, at dette er jo et læringsnettverk hvor dere må gjøre mye selv, så jo mer dere har på plass allerede og kan hekte tingene på, jo bedre. Det kom et spørsmål i chatten om kommuner som har deltatt i lignende læringsnettverk vil ha en fordel, eller om vi ønsker å prioritere de som ikke har så mye erfaring fra før. Og vi er åpen for det meste, og vi har jo tenkt den tanken at dersom det er stor interesse for å bli med her, og det er flere enn 30 kommuner som melder seg, så skal vi vurdere å ha oppstart i flere læringsnettverk. Så vi tar veldig gjerne imot søknader fra alle som er interessert, og som tenker at de har det, så at man er klar til å gå i gang med dette arbeidet. Og så skal vi på vår side se hvordan vi eventuelt da kan få til å jobbe med flere enn 30 kommuner. For vi var jo også litt usikre på hvor stor interesse det kom til å bli for å være med i dette arbeidet. Så ja, så søk veldig gjerne. Yes, er det Gøril, er det nytt spørsmål eller gammelt spørsmål? Da er det Siv Anita i hvert fall. Med lyd. Det var lyd. Det, jeg bare lurte på, dersom vi nå tenker at
Det er litt prematurt for oss, vi midt i en annen stor prosess som angår dette med arbeidstid. Og er det muligheter at det starter opp et nytt læringsnettverk i 2023, for eksempel? Det er noe som vi absolutt kan vurdere. Vi har ikke lagt noen konkrete planer akkurat nå, men vi er veldig på utkikk etter innspill fra dere i kommunene på hva dere har behov for. Så det, dersom det er behov for noe sånt, så skal vi absolutt se på muligheten for det. Yes, er det noen andre spørsmål? Da har jeg et spørsmål egentlig til noen KS-kollegaer. Lotte? Vi har jo også vårt regionsapparat, eller altså vi er jo spredt over hele landet, slik at regionsapparatet kan jo også være med å følge læringsnettverkene, sånn at man har litt ekstra samtalepartnere underveis. Ikke sant? For du har jo vært i kontakt med noen kommuner, Lotte. Ja, altså det er veldig interessant hvis vi kan gjøre sånne regionale grep. Snakker vi gjort noen sånn forpliktende avtaler inn hos oss, men vi har prøvd å løfte og vært i dialog med våre kommuner som er interessert i dette, og det vi støtter gjerne opp, altså, for det er mye læring i dette for oss også. Bra. Maja, kan jeg bare si noe i forlengelse av det? Det har jo kommet... Vi har registrert interesse fra flere kommuner allerede, og vi ser jo at det er kommuner som ligger nært hverandre regionalt. Og da har vi jo tenkt den tanken på om det da kan være smart å lage en regional struktur på det her arbeidet. Så når vi for eksempel når vi skal sette sammen de her trekløverne som du nevnte i sted, Marit, om vi kanskje da skal se til regional plassering, om det kan være fornuftig for noen kommuner. Og få jobbe sammen med noen nabokommuner, og om vi da kan koble på KS regionalt i støtten rundt. Men det er litt sånn detaljer som vi må finne ut av når vi ser hvem som melder seg på. Sissel? Hei, ja, det er Ingelin Sørøsberg kommune som... Vi lurte litt på, altså jeg ser det er mye fokus rundt dette med heltidskultur, men vil det passe for andre typer prosjekter enn heltidskultur? Ja, vi jobber jo også veldig mye, som vi var innledningsvis, med dette her med å finne gode løsninger på oppgavedeling og organisering. For at vi rett og slett skal kunne levere de tjenestene vi skal levere og imøtekomme. Alle de utfordringene som vi vet at det blir flere eldre og færre hender i fremtiden. Og det vil jeg si sånn på generell basis, at mye av det vi går gjennom her er jo endringsledelse og generelt forbedringsarbeid kan jo brukes både på små endringsprosjekter, men også på større. Men det viktigste er at dere har et case, dere har noe dere skal oppnå, og det er viktig. Slik at dere tar med noen praktiske. Ja, men det var bra å høre. Vi holder akkurat på nå å avslutte blant annet en sånn strategisk rekrutteringsplan som på en måte er akkurat inne på. Vi er inn både det med jobbglidning og en del andre ting som vi trenger å jobbe videre med. Vi har også andre prosjekter, men heltidskultur er selvfølgelig også aktuelt for oss. Men der har vi kommet ganske langt, så kanskje det hadde vært mer nyttig for oss å melde oss på noen andre temaer. Men så klart, heltid og oppgavedeling er oppskriftene. Nei, men takk skal du ha. Er det andre som ønsker å si noe? Lotte? Ja, jeg ser bare at det har kommet et spørsmål i chatten fra Katrine Berge i forhold til hvor ofte en anbefaler av samlinger i lokalt. Det er jo alltid et godt spørsmål, og det er alltid et refleksjonsspørsmål. Men
i, altså er det en prosjektgruppe som kanskje allerede jobber mye sammen, sånn som noen en kommune sa her, at man er i gang med veldig mye og har de strukturene på plass, så er kanskje annenhver uke tilstrekkelig, men jeg vil jo anbefalt at det i en oppstart av et prosjekt, at en prosjektgruppe møtes ukentlig. Men det trenger jo ikke være lange møter. Men jeg vet ikke hva dere har gjort i de andre Tørn-prosjektene, Berit. Vil du si litt om det? Jeg tror det varierer veldig. Men som du sier det, i hvert fall i en oppstart, så er det jo smart å ha, og kanskje ha en hyppigere frekvens. Ja, for å bygge grunnlaget for et godt samarbeid. Ja, altså det vi ser i hvert fall fra andre prosjekter, at hvis man, når man er i gang med litt sånn utvikling og endring, og man er flere personer som både skal jobbe sammen med å liksom skape en retning og noe nytt, samtidig som man skal sammen lære å forstå det samme, så er det at det er det for lenge mellom hver gang man møtes, så starter man automatisk litt sånn på null. Ikke sant? Så det å ha en viss hyppighet med kanskje noen korte statusmøter i en oppstartsfase vil være veldig nyttig, at man heller legger litt på av tid og reduserer hvis det ikke er nødvendig. Det gjør jo vi også i KS. Jeg har prosjekter nå som vi har jobbet sammen i 2 år nå. Nå er det ikke så farlig med de statusmøtene, men det var kjempeviktig å ha de der det første halvåret. Nå kan vi møtes når det er behov, fordi vi vet hva vi skal gjøre, og vi har liksom vi har definert oppgaver. Så det er en vurdering, og det er også noe vi kan snakke om underveis, ikke sant? Hva er nødvendig? Tok vi oss god nok tid til de ulike temaene? Det kommer veldig an på hvor man er. Noen ganger så trenger dere kanskje masse tid på å forankre ute i virksomhetene, hvis det er mange spørsmål. Andre steder så kan man holde det med et møte. Det varierer fra hver gang. Men vi tør ikke si for lite. Utviklingsarbeid tar tid. Yes. Annet? Og så ser jeg her at vi håper at dere vil se på størrelsen i et regionalt nettverk. Ja. Når vi ser på søknadene, så tar vi en titt på hvor dere er, hvem dere er og hva utfordringsbildene er, selvfølgelig, og hva dere skal gjennom. Sånn at det er sammenlignbare størrelser. Det skal det være. Yes, Toril. Ja, takk. Tausker kommune. Det vi setter og undrer oss litt over er om vi kanskje har kommet litt for langt i prosessen til at vi er aktuelle deltaker. Vi har jo satt i gang en organisasjonsutvikling som vi startet med i januar i fjor. Der vi nettopp ser på hvordan vi kan rigge oss for fremtidens bærekraftige helsetjenester. Da går vi jo inn i alle avdelinger og alle enheter i sammenhengsområdet helse og omsorg for å gjøre en snuing av organisasjonen. Men vi har jo allerede satt styringsgruppa og har jobbet mye ned i organisasjonen i forhold til forankring. Og det er forankret politisk, forankret i kommunedirektørens ledergruppe. Så jeg bare undrer meg litt over om vi kanskje er for langt kommet i prosessen. Om du har noen tanker om det? Altså nå kjenner jo ikke vi noe mer enn det du forteller akkurat nå. Så jeg kunne tenkt fra et sånt metodeprosjektutviklingsperspektiv, så ville jeg tenkt at man sannsynligvis alltid har noe å plukke opp på det. Men hvis dere er på en måte liksom på sånn implementeringsstadie av en ny lang løsning, så kanskje ikke, men så er det jo dette her at dere skal kanskje starte med noe nytt. Jeg ville utfordre dere heller kanskje på å skrive litt om det til oss, og så kan vi se på det når vi mottar den forespørselen, at det kanskje er enklere. Ja. Fordi dette her er ting man gjør mange ganger, altså det vi lærer, det er ikke noe man gjør én gang, ikke sant? Man kartlegger en arbeidsprosess mange ganger. Hvis du gjorde det i fjor, så er det allerede for sent. Eller så du gjør det igjen. Eller
man tester ut tiltak flere ganger. Man snur og tar retning ettersom liksom, livet går videre og det kommer nye ting på plass. Ja, det er på bakgrunnen av at vi ser at vi må inn i en sånn kontinuerlig endringsutviklingsprosess hele tiden. Ja. Jeg tenkte at dette kunne være noe for oss, men samtidig så er det noe med at vi har kommet ganske langt i de prosessene vi står i. Men vi kommer jo bare til å måtte fortsatt videre ut i hele organisasjonen, så det er jo det som er greia. Ja. Takk. Berit? Ja, jeg følte bare behov for å klargjøre at det temaet som vi jobber med i det her læringsnettverket, det er jo utvikling av en ny organisering av arbeidet. Og da ser vi på ny oppgavedeling og nye arbeidstidsordninger. Så de temaene som man eventuelt tenker inn i prosjektet, det ønsker vi skal være relatert til det temaet. Bare så det er klart. Takk. Yes, ny organisering og oppgavedeling. Er det flere spørsmål? Åtte? Ja, altså, nå ble jeg litt opptatt av den chatten, for der ligger det et par andre spørsmål, så jeg lurer på om det er litt tid for å plukke opp de. Skal vi se. Så er det ett fra Ragnhild Bendiksen. Skal vi se, jeg må bare se. Jeg har deltatt lignende. Vi kommuner som har deltatt i lignende læringsnettverk har en fordel, eller ønsker dere å prioritere de som ikke har så mye erfaring fra før. Svarte vi på det spørsmålet, eller? Ja? Ja, det svarte vi på. Det svarte vi på. Hvilke andre temaer enn heltidskultur kan være aktuelle? Da er det jo ny organisering og oppgavedeling som er kjernen her, sett i sammenheng med heltidskultur. Blir opptak av møtet tilgjengelig i etterkart. Det gjør det vel, Berit, siden vi tar det opp. Det blir det. Jeg skal legge ut lenke her, der dere kan finne det senere. Og så var det dette med størrelse på kommuner, ja. Det tar vi hensyn til. Og så står det en tommel opp og helt enig. Og så er det vi har et beholde, rekruttere og videreutvikle medarbeidere prosjekt i Molde. Da vil jo dette prosjektet være nyttig. Er det noen ting her som ikke er fanget opp? Nå ble det veldig stille. Yes. Da håper vi jo, nå som vi har ett minutt igjen av møtetiden, at dette er noe dere har lyst til å være med på. Altså, dere må ha en prosjektgruppe og en styringsgruppe og et eget og konkret case man kan jobbe med. Og case innenfor oppgavedeling og ny organisering. Og sende oss en søknad, så går vi gjennom alt, og er det noen som er usikre, er det noen som lurer litt på om caset er aktuelt, eller bare har andre spørsmål som dere ønsker å drøfte med oss, så kan dere sende mail, eller dere kan ringe. Telefonnummerne våre er lett tilgjengelige på ks.no. Der står mailadressene også, og det kommer også fram i den presentasjonen som vi sender. Og så skal vi da tilgjengeliggjøre opptaket her med både for tidlig starting og at presentasjonen gikk ned et lite øyeblikk og sånn god knoting. Så det er fint at det blir liggende åpent. Og så kommer vi nå til å jobbe videre med innholdet i første modul, basert på det som ligger der allerede fra Tørn. Og så får vi gitt dere som melder dere på noe mer konkret etter hvert. Yes. Da tror jeg bare at vi kan ønske dere lykke til. Vi håper på mange søknader, selvfølgelig. Og vi er her for spørsmål og svar. Ha en fin dag videre. Ha det bra. Ha det bra.